Ja, ja. Ok, her er det litt grann frokost. Herlig. Dette er akkurat det gutta trenger nå. Du, vet du, hun der som vi snorta på rumpa på, hun var fra Maldivene. Hæ? Ja. Så du som et bombårhus, da? Vet du, Mathis, når du sier det der, pisser du på en hel bransje med jævla flotte folk. Ikke sant? Altså, de aller fleste bordeller er veldig hyggelige, ordentlige steder. Enig. Okay. Jeg har faktisk vært i et bombårhus en gang i Manila. Jeg har fått blåst ut hele veggen. Så jeg bare hengt opp en myggnetting. Det var egentlig jævla romantisk. Det kom sånn jungellyder. Takk for nå, pappa. Jeg stikker ikke, altså. Hei. Kjempegreier. Hilsen, ja. Ta døra. Ta pappapermen min her, jeg. Ser? Må ha perm fra det jeg har pappagreiene, vet du. Wow! Hvis en dame stripper uten at noen ser henne strippe, har hun da struppet? Strippet. Harald. Dette er en unik businessmulighet. FBI. Som vil bære frukt. Leon. Hæ? Det er Kine. Du må dekke for meg, ikke sant? You cover my fucking ass. Ok, ok. Walk and talk. Vi kan ta walk and talk. Nei. Kine! Er Harald her? Hvem er Harald? Er det, hvem er okay. det? Han er her. Og han Harald, nei. Han Harald, nei, han er ikke her. Nei, men da er det ikke noe sess at jeg går og titter litt, eller? Harald! Harald? Kjeft, da. Du tror du er så jævlig søt da du ligger der og er baby, ja? I got news for you. Vet du hva pappa har sagt om deg, eller? Han har sagt at du er irr. Og han skal flytte inn hos meg nå. Ok, bitch. Så bare slutt med den greiene du holder på med. Ja, og forresten, du. Fra golfbanen. Fuck you right back. Fuck you. Skjønner du? In every sea, there's a mouth of a river where waterfall riches flow down. Why do they cry? Vet du hvor han er, eller? Hvis du ser han, kan du være så snill og be han komme hjem? In every soul is the need to grow older.